God kveld og velkommen til et nytt omfær av spørnarkappingene om stegarnøvn og i fyrjun. Og i teimund trimund sendingen om hesafer skulle vi læra våar å kjenne. Og det skulle vi gjøre saman vi fyra stegkjentun mannen som samstundes færre at kappast om hver terra veit mest om hette ötje som sjåvandi eisende omfætar Mykines. Tveir av hese mannen færre vi at hitta i kveld og hinna boar nästa leir kveld. Og vinnaren Hesberg i kvöldene møtas så i finalene som verður fridja kvölde 3. mai. Fægir at spurningunum og dómari i kappingene som vant Ólafur Klemensen, landmálari. Velkommen, Ólafur. Takk fyrir. Við skulle í sin tíms hendingunum læra 95 stegarnevn i vafun að kjenna. Men hætti best en dropi og í hefunum ta hugsa við hvers nek stegarnevn í vafun. Ja, það svo halvt kýrðu því. Ég veit sjakkra hvað tali men nýjan fyrir 5000, hvis man tekur mikinnis við, það ekki. Men hætti svo bara lúti tali, ja. Hverju stegarnevn hefur tólagt enda að fá við í hér skapis? Ja, það er störru nevnunu, vil sýja. Fyrst og fremst höfusnevn, men ekki bara, því að kemur man bara við höfusnöfnum svo vita það allt og vilja gjarni hafa henni efkir svo onkur minni tugjandi spurningur inn í mill. Og hversu hefur þú funnit fram til þessu stegarnöfnu? Ja, man hefur húgt eftir kostunum og eftir listun og kannski skætta sindur í gjögnum sagna tilfæri sem og bústrýfrasni her hef ég så görs spurningan och rönta byttar så väl ut om ötna som gör geografiskt så. Ja, och du har brukt nudgekort. Ja. Nu vet jag att som de flesta vet så är ett nytt färgkort i 20 000 i ger. Och det är en liten tringre av korten som kom ner. Jag har gjort ett ivligt här i vår färger som kom ner. Som suttja så är det som är rätt här uppe, ja, det är korten som kom ner och vi suttja till 5 här för västern, till fjärde om Våötna och Mykines och näga av Västman och Kuivu. Och så 4 här som fjärde om det mesta av Sjöström. Och så är ett kort här Sjöström Estrøy. Och så ett här vid Mykine här om Strömen. Hatt är det 11 som kom ner. Och så och tror hava det varit till ändliga jönggång då är sända stiatr och vara prenta i häst så är en ari liot så är det 14 av sån här av som korten kom. Hur snäck stenen är vi och annat jag bara korten. Ja, i halta till lite men i 800 halta som vi kom på korten alltså. Och det är först främst nävn och i hövn då. Innan gas är Rickvan nek større og kort jeg får løyte, det er ikke plass for navnet. Og det ser man kan si om bjørkene, det er heller ikke plass for jeg får det på kort. Ja, og når vantet du at matrikkstoven vil lige vi arbeide at kortlegge? Ja, nu er det ikke bare matrikkstoven, vi gjør en part av arbeiden, og følger man stelt ned resten i Pjøy, men det er som gjør at det er tunge arbeid, det er kort og matrikkstyren som er i København. Og mine generer var livet midt i 95, kanskje 95, eller mulig 96. Og vi har et kortblad her. Dette er et blad som fjerter om uten satne av våtene. Og her ser jeg et av kortene som jeg nevnte, det er å få i bøkhandel. Hva koster det? Jeg har aldri kostet 30 kroner. Ja, så fikk vi til vi eisene. Takk for det, Ólafur. Og så skulle vi til helsa og på tarboar Jørvo Lothagaren her, tjåkunn i kvöld. Fyrst mannen, vi tar var sitande her ute i tjåkunn av Galvunnen, Høgne Nilsen ur Sørvei. Og Høgne, han annars attavur ur Sandavei. Og velkommen, Høgne. Takk, Høgne. Du var ikke så trekur som hinner at vera vi i skattingene. Kjenne du hva så vel? Nei, det er aldri ikke. Det var godt å være nekst og være nede, det er opp mye vi. Du nevnte, Ólafur, at tala kanskje er om en 5000 stegarnevn i Vavun. Hvordan er det han kjente vel du? Vet ikke.
En 25%. Ja, og vi skulle bare få 90 av dem vi hessa fyrir, så det var kanskje ikke galt. Hvordan, hvernig har du finnst Ahoan fyrir stegar nøvnum fram? Du varst segja meg, og det var du. Ja, det mest om man gynnsi heian, så så alt det kom i. Jeg begynte nok så tullja, men til nek var jeg glömd bøy natt. Alt det som fikk sandra var etter alt var vekk. Så må man genga nu, nu har man ordentlig interesse fyrir det. Men nu bara så fyrir som genga det som har interesse. Ja. Høgne Nilsen, han skal møta Gutta Petersen, som sitter inne i buren. Han attavur ur Bø, men bor i Sandavægi. Han altså flottur motsettan ved som Høgne. Og velkommen, Gutta. Takk for det. Hvordan vel kjenner du Vovar? Nei, jeg må si at jeg kjenner ikke Vovar så vel som Høgne. Det kan jeg ikke, tror jeg. Høgne er heia med over et vei, men høven som ikke vet. Og han har øyelig større noe hva for det. Stærnøven. Men det har vi eisene, og til stort til å vite nøvnene her som er gonger, at han har plassene som er gonger, og der man er fjattelig, og skjuder herrer, og så har man alltid haft av hva for det tog. Spørst ærer som kjenner nøvn, og men jeg vet bare, jeg kan gjøre henne han blir kapping. Høgna Nilsen. Ja. Det er mye vel, hva sier jeg. Ja, derfor har vi et eisende vågna, for kappingen er skilt. Og vi er til reier at færa i gang ved kappingen. Her kommer til første trutje spørningene. Det kommer fire at granna bygter har imisk navn til samme sted, særlig om hese litt av bygda marsjonen. Kjøttenen vid her suttja ligger av marsjonen mellom Kvijandel og Mivvaje og Vørufettle og Sørvaje. Hvert navn bruker Mivvingar og hvert navn bruker Sørvingar til hesa kjøtten? Hvordan eider dæleren her henta kjøtten ligger som stretcher seg mellom bæget her største vøttnene og i Vavun? Ja, og det er Høgne som skal svære først. Gjør så vel. Ja, jeg vet ikke hva mjøkene nevner seg tøttene, men jeg halter seg lært kjøtt. Men sørvingene seg kjøtten i enden. Lært kjøtten har jeg hørt er langer hjemme. Sier sørvingene. Og hitt navnet til å være Klove. Ja, det prøver det. Det tror jeg stilig. Ja, og så setter vi inn til Gutta. Ja. Altså, hvordan er det kjøttene som ligger i midtelen? Ta lukla kjøttene her i midtelen, Leidsvatn og Fjallavatn. Kjøttene ender i eiteren, og til det som Møvungar kaller den. Så vitt du veit, så kallar Sørvingar hessa kjøttene fyrir lærskjøtt. Ja. Og, men, hvis man skal leggja nekka træt her, så haldi ég til at til vera en kjøtten, eina fyrir, langur sori, langur heimi. Og her skrifar stendur sér síra landi. Haskola Rasmus skriver en av fyrir tar Jinko når etter fjöllunum tar fjöru når og jeg hadde det å være Ura Jekv, jeg ble der å teka kvanner og tar der så genga etter fjöllunum, tar suttja oman jöknun kvujandel og tar skikti sjölin vi lærstjöld og han skriver det L-I-R-S tjöld. Så hem har vært en misskilding i middelen til å bo av kjøtten, at den heimere kjøtten hun slik til langer. Så jeg vet ikke om det er. Så hvis han ganger og piver fjallet her, så ser han ikke om han har kjøtten igjen. Så det må være han da kjøttene som han har meint vi som en av dem vil til.
Det har alltid bestemt. Som är det Leirstjörn, men så är de framboren blivit till Leirstjörn. Ja, vad säger domaren till? Ja, ja, men det är för inte. Det finns det här. Sverige är rätt, ju. Sverige är rätt. Men så vet du vad jag tror att Sörvingar som... Det var inte Sörvingar kallade för Kötten. Kötten igen nu och... Jag vet att onkel Mugare har råttat mig för Leirstjörn. Ja, och fick vi Dalre? Men Sverige är rätt, ju. Gott. Och så att han trivs på den. Dalren? Dalren är inte... Han vill bara kalla för Kloven. Det är bra rätt. Klott säger det. Ja, det kommer bara väl för att vi första spårningen. Här kommer andra spårningar. Øyra Gjóarhægi liggur frá Øyra Gjegv og Norrættir og við spyrja om félagsnáni som hesar æginar miskægis og Øyra Gjóarhæja hefa. Norrari suðja við Gjönna som mark mellun Øyra Gjóarhæja og Slattanes hæja. Hvussu eitur hún? Hvussu eitur Gjegvin og liggur einar 600-800 metrar sikri? Jag har läckat sig till dessa spurningar. Felasnamnet för ägner här är Krossavsäger. Ja. Och så nästa spurningen till Mastjumidlen Slattlands och Öyradjög. Det är Lundsjögven. Ja. Och den tredje spurningen till är... Sveidern, ja. Örgstjög. Det tror jag rätt. Det var det tror jag. Ja. Så sätter den till Gutta. Ja, detta var tredje spurningar. Det är spurningar en första, den fjärde spurningar om Einar. Felagsnamn. Det är att det var Krossadalur och samma det är Krossadals äger. Ja. Som den om att han vägen och till han Jackvin som är mark med Öyra Gjóarhæja och Slattan säga. Hon äter visst Klungsjäkvin. Ja. Och så är det skulle vi 200 meter långt sågår. Så kommer vi till den stora Jack som äter Örgusjäkvin. Ja. Jag var tror jag Stig Eisen. Ja, men detta fanns ju bättre. Þetta gongur bara snúkandi, 6-6, að þannig að við hefa fundið ágrætt tverðafyrst spurningarnar og hér kemur tíð spurningar. Tindhölmur bæði stösti og haksti hölmur í förjum. Hvussu æta tindanir í tindhölmi? Frá tindunum lakkar hölmurinn nýr móti skæri miskægis á honum. Hvussu eitir þetta skæri? Hvussu eitir þann 120 metrar högi kletterinn bænt utanfyrir nefnda skæri? Det er spurt om hvussu tindanir eitir. Det er ysti arni, lutli, bræi bókni. Ja. Og den næsta spurningurinn það er Hvussu í skæri ætlur? Og þið er kollara skær. Ja. Þann tríð spurningurinn þið er hvussu í kletturinn ætlur utanfyrir kollara skær. Og þið er júri. Þið er júri, það er tóra rátt. Ja, gott heim. Gjör svo vel. Ja, ég skal nefna þessar her tindanar og tindvalmi. Það var fyrstu spurningur. Þar sendur þú allar. Til ysti ærni lutli bræði bókni. Ja. Og svo koma við nýri með áttu skærinun, vestrættur. Það ættur kollaraskær. Og bænt vestan fyrir kollaraskær, her er ein svona drengur, illa, svona. Hún kallar den stakkur illa.
Það er ekki rátt fyrir júri. Ja. Það er ræsinn trúst því. Hör er rátt. Så er stövan nutju nutju att han har trusit att det finns spurningar här. Och här kommer fjärde spurningar. Mykines Holmur är kändur fyrir fuklamantje och särliga fyrir sjulena som omframt av norrsugine eisni heldur til att vajmon drengun vid ussunningshotni og Holmunum. Hvordan eitir hesir drengar? Hvordan eitir 13 meter høy steinerin stått vestur fra hesir drengun? Ja, jeg veit hvordan her drengan eitir, ja. Det minnist jeg altså ikke. Den eini haldi er púkastrengur. Ja, þeirra. Og hinn kann ég altså ekki minnast. Men den tríspurningin er hversu ætti 13 metra högi steinri stutt vestan fyrir. Þegar haldi hann ætti bara steinri. Hann hefur eitt sérnafn. Sérnafn? Það minnist ég ekki. Stöpli? Nei. Nei, minn kjart. Vi kan si at det er setnepastur av navnum, Steiner. Ja, ja. Ó, nú haldi ég fyrir minnast. Nei, okkur við hvað, það er ég að glanta. Nei, það er minn sér ekki. Og navnum er hinn og dröndjunum? Púkastrengra? Ja. Hann hefur finnst ég. Ja, og hitt minnst ég. Ég minnst. Það hefði ánds. Ánds gott, allar minnst gott til. Og steinin uppsefðu æsni? Ja. Kvíkan. Nei, minnst, minnst. Ja. Ja, gott þeim. Gjör svo vel. Ja. Mykines Holmur, her nekve, her flere drengar og steinar og boar og... Ja, ein eitur, her æsula, góa drengi, góa drengur. Så da... Ég meina hann eitur púkarsdrengur, ein? Rætt. Tí rætt. Og så da steinarinn. 13 meter høy i stein i sott vestur fremst under ungen. Vi kan eisen venda først etter til drengene her. Du nevnte annan av dem, det var rett. Ja, jeg nevnte gava dreng og... Pugarstreng. Pugarstreng. Det är Pugarsäng vid här och här. Ja. Så en annan dräng. Vid vill jag ha namn, ja. En annan dräng, ja. Det är inte det som heter. Det är länge fler sejsen, men det är sånt. Men han 13 meter hög i steinrun? Ja, det är nämligen det. Vi kan säga att sättna parts av navnen är Steiner. Ja, det har man inte så väl vidare, men det är... Du gör upp. Ja, jag har det klart inte. Ja, det har visst att det är inte vita, så är det bara samt bara. Ja. Pugarsdränkor, flätadränkor Flätadrank. Och Holmsteiner. Ja. Holmsteiner är det. Ja, Holmsteiner, ja. Så hade vi ett stig part. Ett stig part. Jag kan lägga till att Sula är inte av goa drang. Eller goa drang är det han visst. Det ständer att det gamla kort med goa drang. Men det säger Mitchens men det är inte rätt. Han är inte goa drang. Och här är inte Sula. Han ligger av mer av ytterna skotten av drang. Av Holm. Ja, stövan är jämlägare än. Tutsch, tutsch. Och vi kommer till femte spörning. Úr Tyrlunum sast nú inn móti Gásadalum og spurt verur hvussi höfusáin eitur sum endar í fossunum við hér suðja.
Hvordan eitur hesin fossurinn? Og i Gvasadalen voru tvær bøylingar, men fyrir enn 100 árum síðan fluttu þeir seinastu og í bú í ofara bøylinginum og mann í høgusbøylingin. Hvussu eitur átofta í bøylingurinn og í Gvasadalen? Ja, Høgni, hvað segir du til hessa spurningarna? Þetta gongur lítið lán. Hann fyrstu spurningurinn svo aðeina eitur. Hon eitur Dalsa. Ja. Er rett? Og næsta spurningin Fossurinn eitur. Hann eitur Múlafossur. Ja. Men Búlingurinn, og tefana, svo vit at það. Ég kann leggja tre at það nokk ikki rett at það 100 ár síðan, men það meira, það 120 ár síðan. Flott óman. Ja. Hvussu eitur átofta er búiðingurinn í Gahadal? Nei, minnum slett. Það er ekki skot. Já, ekki skot. Þú kennir þetta að það hefur síðan þetta? Já, ég er flæði fyrir hórt aðeinsna. Og þetta er færi byggjum og annars að vita þetta. Veri oftan ég Ja. Nei, minnes, jeg gjør bare pett. Du gjør bare pett? Ja, vi prøver. Så setter vi det inn til gutta, og vet hva han sier. Ja, det var spørningen om Anna og Fossen. Det høres av en som renner ut gjennom Gassadel. Til Dalsa. Ja. Og hun renner ut av her, og Mulafossen. Til Mulafossen. Så det toften. Det var verre. La boilingren. Eller flere tofter. Ja, boilingren. Det var verre. Som holder vi gasset der som jeg også burde vite av det. Men... en... Det ikke gasstoft. Nei. Så må jeg si, jeg kjenner det ikke. Jeg vet ikke. Hva er slett å gå selv, og hva du vet? Ja, bare... Ja. Nå sier det akkurat til Gassadal. Ja. Vi slipper ikke... Vi vil ikke bli å være inn, takk om han igjen. Det er ikke meg med tårene igjen. Men... Jeg hadde ikke han for flere mulig. Han har fest flere mulig. Nei, de kjenner han bare. Det er et oppe ved Gær. Oi, jøss. Det er alt så rørende sanger om ikke å vite. Her tve skipar. Altså burde man vite. Vi er så kommet i døgnen 15. første spørningene. Jeg har tatt om 30 og i alt og i hisse sendingene. Og til å si at vi er kommet til Halleik. Og hva er så støvende, Olav? Ja, hun er jævnleikker. 12-12. Det er visst og vel at begynner vi selger, og... Men det er så grubla samt rom, ikke å vite. Eisen. Så løsne jeg til å gynne pura jant, og... 12-12. Ja, men vi tar så 15 spurningar etter enn. Men er vi færre under 17 og helt av kappingene, skulle vi ta en sang. Vi skulle høre en romantisk sang. Og det er en pastor av Voa Kornon, og vi færre at framføre han. Det Maria Petersen som fyrir að spela á klaver og svo Mads Carlo Johannesson og Hans Jörgensen Mevungarbæir. Maria úr Sandavægi og við fyrir að høyra einröðan sang og sangen sem við fyrir að høyra eitir Nú sólin sær sökir hef og þið Jens Eli Ellefsen í Mevægi sem hefur yrst tann sangen fyrir einan tveimund árum síðanu og leie til engst. Gjør så vel tid. Skuminga trønne er hjemme allønne her dantar et av og pæl
loren letur skjólen og setur me minnist er alt som vel. Æ farre og farnare fallare tui, det kjennes som folk omgår atur. Kjettlingar og tutlar fossen hon fram i hans sjålens er søtjer hjem. Skuiminga skuggar, ei haumas gluggar, me frøyer eit far hos bæl. Røyen av tindum, ui skiftande myndum, ein sjål som er høvar vel. Hvor tikva, hvor lag, hvor grekkvande strå, ur ötlen nu minnene tälla. Tidande fet, jeg kjenne kvart med mig, an solens er søtjer hev. Lido beskære, ein sintjande været ut markfalt av fogla sjøv. Letur ein spekve, sverar ein tjekve, har lagen sutt ei kjent av ljøv. Men oppe ui dimmen hon høv med en, se mursnøypan støyter av høtten. Allt detta spel, med minnes så väl, med all solens är söker hem. Kämpor så sajar, lött och en tajar, ur heja till grönkande bön. Harvonar händer, gärören ständer, vid klöjpon fra hatton och stön. Her stavotar kroppner vi häka och i hånd, der saksa och välto och gräva. Trastjer tar bygdo av kroppen och land, medan saunens är söker hem. Småbadna fötor, och i trackajar kötor, så köttskift i attar li. Hiltur til abba, flytist av stappa, brotnastist av underli. Sjötugin og ram, og atlun hon vann, ber fassuren kvavur og jætli. Han stau jo her, så eldast hvart her, mia sjålins er søkti her. Ja, og ikke vi om at Jens Eli Ellefsen har vært ute i romantiske hotten, og han er til handa sentjen. Nå solen ser søker her og kallet stand. Og vi sier takk for det til Mads Johannesen, Hans Jørgensen og Marie Pedersen, og vi får eisene at høyre og søkja teg, og vi tar innom bare sentjen som kommer. Nå skal vi etter til spørnekappingene, mellom Høgna Nilsen og Gutta Pedersen, og nå Gutta Pedersen kommet ut av galvia sida, og Høgni ferdig inn i bordet et sida. Og to sider ikke inn i her og kurer, Høgni? Nei, jeg vil ikke med. Det bedre sida ut av galven enn Gutta? Ja, til heitare, til. Til heitare? Ja. Ja. Bare vi ferdig under neste spørning, så skulle vi ta opp etter at støvan 12-12. Og så kommer neste spørning. Videre stødd hakst av trælanøypene og suttje ester vid landunum. Hvad felagsnavne og i hesarboar djajinar hefa som vid nu suttje? Hvordan eitur barmeren estan fyrir trælanøypene? Hvordan eitur nese vid suttje estan fyrir barmen? Og hesarfer det gott som skal svære fyrst? Felagsnavne vid djajinar.
Ja, det er alt nevnt under ein. Ja, her er... Men Barmeren, hva sier du om han? Estan fyrir tjælan uppna? Det er... Det kallar den nya Barmeren, no? Ja, han hever eisen sérna. Hver Barmer er det sætna? Lige. Ja, altså, så måtte det være Nøybobarmer. Det er pura rett. Han heter Nøybobarmer, ja. Og så Barmer, Estan fyrir trælanu. Ja, det er så svære til tæ. Ja, ja. Så da Nesi. Ja. Så Estan fyrir Barmer. Tæma så var han mjolen. Det er pura rett. Så er det så Jainar. Så Jainar her. Ein er det makna Jainar, men tæk han ikke for hån. Tre felaks navn fyrir tver Jainar. Ja. Varsna jo er tjekk under restan fyrir mjóla. Ja, under restan fyrir mjóla, ja, nemlig. Det er ikke det som man kallar fyrir riven, ja? Vi fer inn til høgna. Vi fer inn til høgna. Høgne, hva sier du til hessa trusja spurningarna? Nei, jeg vet ikke om nekka, nu blotar verden. Vi tar stått haksta trælan høypa, og sutt æstur i land. Hva er det fyrir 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 Mæslettis. Men Barmeren æstan fyrir tjælanöfna? Til Nøybobarmer, ja. Til pura rætt. Og så Nesi? Ég sá bæja, tjóaðina hvillani og Nesi. Væ ekki lið funnir þetta lukarum ég sætta. Æstan fyrir Barmeren? Æstan fyrir Barmeren, ja. Hús ætin Nesi. Nei, ég minnist ekki satt. Men... félagsnavni? Það sem du heldur í sjóa? Nei, ég er Joyner, nei. Ég veist hvað það var fyrir Joyner. Svo þú fyrir hann. Það er í millinatan Nesi og Trælanu. Það var félagsnafn. Nei, það minnir sem ekki. Ongandu verið hann er í Belgium, nei. Nei, það má maður færa launu, hvis maður finnir í. Ikki. Nei, det var strøt. Nei, det var ikke strøt, men det var ikke. Nei. Hva sier dommeren? Ja, han sier at utslutte her som var at Gotte fær 2 sti, og Høgne fær 1 sti. Ja, og Gotte han... Han kjente Nesi til Mjolen. Mjolvarmen og Mjolene. Ja, og... Så var det fellagsnavnet, det var Eyjene. Joyner var oppe Eyjene. Eyjene, ja. Sjån. Ja. Ja. Så är stövan 14-13 till Gotta. Ja. Och vi får att här tror jag nästa spår ligger. Ur Mivvaje så jag vid Heibe i Hakstofjöllene och i sikra parsti av stajene i Sandavaje. De rökk upp emot 600 meter hatt och vi spyrja hos ett hei eita. Hos i eitur skärre mittlån hese fjöllene. Ja, gott hem. Jeg skal nok svære på det her. Til Krosstindur, han langst ut av Nøybunni. Det rett. Og så kommer vi etter Røyen i her, og i vrede husafellet. Ja. Så det skære i midten. Så det skære som i midten, til Kjaldanskær. Ja. Det er Kjaldanskær. Ja, det rett. Og vi setter inn til høgna. Ja, nu klappar det så grovlig. Han sa som gutte sen at han vundrar han. Han sa alltid klar i eisen i alltid. Husafellet og Krosstindur. Til Fjöldlenberg. Og skæret til skæret kjellin. Kjellarskær. Ja. Kjellarskær. Det var så stig fakt. Det er så lengt kvar i Sandavager, det er riktig om skilje myndelig. Det er ikke feil ofte. Du sier
Trøyste i parst, støvann 16-16 til gutta. Vi kommer til 8. spurning. Vi sykja nå når etter fjallavatnet, som med landet kjent ur søknene og kvegenen om seiamannen av Sonton og Holdokonumar. Der bo og kvorsunne med i fjallavatn og i Joavun, som nevntar ur søknene. Hvordan eide hesar Joager? Hvordan eide hølmeren i fjallavatnet, som ligger i norrere eller vestere enda av vatnene? Hva er det trublare? Trubel, det er alt trubelt, ja. Man skal huksa seg vel om hvordan det er det man har en svære vel, altså. Men tar man seg til er bortjar min, ja. Og husa seg med hos min. Ja, hurra rett. Så det er her var en steg i her, og helse på karriere. Ja. Så det var tvert om til karriere, kanskje jeg var på her. Ja, det er skulle det her var øyeligt. Men her er reisen i en hølmor. Her er en hølmoreisen, ja. Til Tormans hølmoren. Ja. Hvor er det? Her er kattelen ofte bare fri hølmoren. Til reisen i vanlig, ja, bare. Kåpa, her er det. Den er fast med. Og så sitter denne tur til høgna. Ja, nu halde jeg ikke spurningene bare så godt å halde. Etter alt så som godt, det kjenner vi alt til. Her er ikke nøg. Tjóinar eru Tormansjögg og Húsajögg. Og ég múndi langt hversu hölmur nætt, hann ættur Tormanshölmur. Ja, húra rætt. Framvís ett stig að múni, Gutti hefur 20 og Högni hefur 19 stig og við koma til næstsýsta spurning. Ja, Gillian er sem sugja við inn móti Sandavægi og spyrja hvussu stæi eitur her fótboltsvöllurin er. Nega norðan fyrir bygdina sugja við stóra fossin og í Fossá. Hvussu eitur hann? Hvussu eitur Jekvin við sugja miskaiðis millum bátahýlinu Sandavægi og Klóning? Jeg skal svære. Det som fotballsvøtleren ligger, det er Vattløyren. Ja. Og så er det hans spørninger om fossen. Fossen renner om en større, og her oppe er så fosseren. Det er til høyfosser. Ja. Og ut ved landet fra Bathilden, og så rekker vi av det ut ved landet, her er her kommer jeg til en jægv, ja. Og tema vil ha donna jægv. Ja, det burde da. Ja, Høgne, du er reisende av heimavallet her. Ja, det er så nevnt at det var spørstungsvallet, nei, det er sånn at det er græslusvallet, ja. Nei, her halde jeg rommet sånn ekki. Her halde jeg rommet sånn ekki, jeg halde vallæra. Ja. Men her kan være for bygdene så er vi den stora foss i fossa til Høyfossu. Og tjekkvinn er auktur til Donna tjekk. Ja. Ja, spennigrinn han held seg og sier til sista spurning som vi koma til nå. Fyrir nokkrum árum síðani var Tindhólmur strikaður sum kvalvavur, men hvussu eitur víkinu Tindhólmum herr Grindinar voru hilnar til. Ítri armur og hesu vík er ein skergarur, og innfrá hesum skergarri liggur bogin sum søknin sigur hevur navn eftir butjarmanni og í umkomst og hesum boa. Hvussu eitur bogin? Hvordan eitur Jekvin vi innare enda av Sandon og Nøybø, her Luigi av Jesu manne var funnet? Hva sier Butcher med over en gutt til dette spørningene?
Ja, jeg skal svære på andre. Det er spørningene. Ja, vi kommer til Tintholm, og her har man ikke vært vidt til å dra opp, kan du si her. Tribe grint. Og det kalles Apotlon. Vi sikler ut Apotlon. Vi ferder Apotlon. Apotlon. Ja, rett. Og så er det kjærgæren. Ut fra hånden ligger så en bøye til Eiriksbøye. Ja. Og tar det inn ikke sjøen, og så bryter han. Skip kunne sikre lov. Og så er det her, så færer vi inn, så sier han, innan Megenland. Innan Bøe. Og innan Fyre Bøe, her er Little Jake, hun ikke, hun sass nesten ikke. Mm. Men det er så jo av skapelse. Og det er skatter, Jake. Det er bra, da. Og så færer vi inn til Høgna. Ja, jeg har lyst til å være etter hva godt jeg fortalt meg nå, så det er det. Så har jeg funnet hevet snill. Jeg har alltid hatt det første som du spør om. Det er dere med potler, men jeg har ikke det neste av ikke. Potler. Potler. Det neste jeg har alltid er Eierbøy. Og hitt fortalte hun godt om en eisne, og man har vært innoppe skrattet, ikke? Ja, så jeg finner alt å vite for henne. Ja, så kom vi til Jøgnes i her kappingsene, og vi har funnet fyrre finalisten, som altså gjørtest Gotte Pedersen i Sandavai. Han vann disse kappingsene her ved 26 stigen, og i måte høgna seg 25 stigen. Så jævnare kunne det ikke være. Og hva sier du nå, Gotte? Jeg er størlig av bilsen. Tror jeg at... Jeg kan ikke si at jeg er beinleis oppebåren av vinna. Det må jeg ærlig si. Du svarer så rett. Jeg vet at høgne vet mer enn jeg. Det vet jeg. Men i kapping her er... Her er det ene for så leis. Et steg er nok at teppa. Og ta i fjolet av kappingen, og så heldte jeg til at hvis jeg kunne kjøre henne en hamplig kapping, hvis jeg fikk helten av tog som han visste, så var det, jeg synte meg kanskje, så var det ikke unøyd. Hva sier du, Høgne? Er du omgångsvitsen? Nei, jeg hadde hatt pulet i ørten, og jeg ikke har gått av hjelpemeldingen, så det er en så jeg slett om til vidt. Bankene var snedspurt. Nei, Høgne, hatt det her. Gott er en fin lærer. Det er alt sånne spørninger som kommer, som han fortalte meg. Jeg råkner vite at du hatt det her og ene her oppe i gæt, det burde vi vite. Det er aldri. Det er aldri. Det er aldri. Ja, og hver den dag andre som du åtte jeg vite helt om? Ja, man burde vite alt. Det burde man vite. Men jeg er nøkter, Øyla var nøkter, men jeg halte selv for spurningene og Øyla latt til alt. Og tært du samt vi hånda nå i Gotte? Ikke at de ringes akkurat, men... Jeg vet ikke at her... Takk for å være veldig sætten. Ja, kanskje han. Her åkner vi. Jeg vet ikke at Gotte kommer til å klare seg bedre sætten, ja. Nå får du at Sutja... Den første spørnerkappingen om hvor er altså av. Vi da var funnet fyrre finalisten, som altså gjørdest Gotte Pedersen. Og annen omferd av spørnerkappingene om hvor kommer neste leierkvold. Takk for i kveld.